Jeg synes de andre kongehuset som jeg veldig glad I. Og... Hadde du tenkt at det skulle være en dame som var blått blå? Ja, helst, helst ikke blått blå. Lager kule hull og krater meg Har ikke bedt om noen scene Men nå står jeg her alene Liv har blitt et drama Prinsen og den feile dame se Nå snakker hun på TV Innerst inne kjenner du de tankene Som alle tenker når de ser deg gå på gata Med en prins I hånda Og gamle pensjonister spytter gule spytter klyser Og de treffer meg I panna Og da hadde jeg Hei, jeg kjenner ikke deg Men du slenger bare masse dritt og ler av meg Fuck, disse gatene kallas Å være kongelig sugeballas. Det var nesten noe utenkelig at en alenemor med en litt rufset av bakgrunn skulle få en sånn posisjon. Jeg vet, en prest, eller en prost, han gikk jo helt bananas når han snakket om hvor forferdelig dette var, og kronprins skulle gifte seg med en med et barn utenfor ekteskap. Ja, det var jo slutten på hele det norske monarkiet. På Oslo Vest og I Oslos bedre familier så ble hun møtt med forakt. Det var ikke et passende parti. Tror du må dreve rika masse krekkelig? Tror du Ola satt på trykken og var skrekkelig? Tror du Sonja hadde sex med hun var gift eller? De dumme eller? De dumme eller? Ikke faen om du gifter deg med prinsen vår. Ikke faen om du flytter inn på Skaugum gård. Ikke faen du tar med deg denne kitten din. Din lille taper jo faen ikke Håkon sin. Vi liker ikke gutter som født fra før. Og vi liker ikke jenter som født I sør. Du kommer aldri til å bli noen drottning. Alene ligger innom. Vi liker kongehus. Vi liker seiling. Vi liker sol og brus. Du ikke engang fra Oslo. Alene du ikke god nok. Du ikke verdig. Du ikke bra nok. Du forferdelig. Det ingen plass for lausunger. Forslått det. Ikke gutter som født fra før Og de liker ikke jenter som født I sør